Ok, så du sier det at du er flinkere enn meg til å lage snøengler? Jaha, følg meg da! Går ikke til å slå den snøengelen her, se på det her, det er helt liksom en snøengel, jeg ser ikke forskjell her på nattengelen og snøengelen der. Uansett, velkommen alle sammen til Steep og min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal vi herje og tulle rundt på den fantastiske spillet Steep, som gir deg sommerfugler i magen, og som gir deg store nerveproblemer i føtteren, på grunn av at dette er så rått spill. I dag så skal vi ned til den der utfordringen der. Vi skal ikke til Les Diablons, men vi skal til den 18 der og gjøre den utfordringen der og score så mest på enge trikk som overhovedet mulig, så det gleder meg veldig, veldig mye til. Så jeg vet at det er en god del dere som har spurt om jeg kan spille Steep, og det skal jeg selvfølgelig gjøre i dag. Skal vi se, skal jeg virkelig ta og bruke wingsuit, eller skal jeg ta, vet du, ta ski, altså, jeg digger så mye ski, nei, jeg digger skien sitt. Ok, men da kjører vi, da lager vi bare ut på reisen og bare smeller av med noen triks allerede her. Hvorfor har jeg tips egentlig? Jeg trenger ikke tips da, jeg har spilt dette spillet her så utrolig mange ganger, nå at jeg trenger ikke tips. Ok, men vet du, dette spillet her, det er rett og slett helt rått. Det er stor anbefaling av meg, nei, nå mistet jeg fort da. Men i hvert fall, det er en stor anbefaling av meg for å kjøpe opp, eller i hvert fall, og prøve det spillet her. Det er et utrolig rått spill som jeg vet veldig mange av dere kommer til å digge. Jeg digger i alle fall veldig, veldig masse, men det gjør ikke noe at jeg har stått så stig på slalom hele livet mitt. Det står slalom aktiv sikkert 10 år eller noe sånt. Så det begynner å bli en god del år, og så da fungerer sånne spill som her veldig godt for meg da. Skal vi se, klarer jeg? Åh, jeg klarer faktisk også. Så fint. Hvor nice. Klarer jeg å ta en 360? Nei, bare 180. Men det går bra. Vi skal komme oss dit, vi. Og akkurat hvor jeg er på å svinge kursen nå, så tror jeg vi har en sjanse å komme oss bort dit, eller? Ååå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 å Der, ja. En enkel og simpel frontflip. Og en indie, en indie. Ja da, en Cork 720. Det går ganske greit. Men, hva har kommet seg til den der utfordringen der, ja. Sant, jeg kunne egentlig hoppe opp der, men jeg skal jo ikke en venner. Jeg skal opp hit. Jeg skal her. Og det kjente å bli vanskelig, ja. Nei, mistet farten, mistet farten, mistet farten. Nei, nei, kom igjen, kom igjen. Når jeg mistet farten her nå. Kom igjen nå, nei, følg vei. Når jeg mistet all farten, så må jeg faktisk gå. Så da, folkens, da tar vi og legger ut på en lang reise. Jeg tar og speeder her opp og går litt, jeg tar og springer litt i snøen. Skjer at det er veldig tungt igjen her også. Men, nå har jeg prøvd ski, jeg kan også da og prøve snowboard, for du har muligheten til å da velge wingsuit, paraglide, snowboard og ski. Har du, og det kan jeg ta nå, den er vel der. Supert, og da tar vi bare og kjører jeg på. Det som er bedre med snowboard enn ski, at hvis du lander, uansett hvilken måte du lander på, så lenge det ikke liksom er på en måte en sånn ståstilling. Oi, shit, her kan jeg ikke dra. Nei, sør nå, her kan jeg ikke dra. Jeg må legge opp. Jeg er ikke gira på å gå, jeg er ikke gira på å gå. Jeg må si det går kjempelagt opp. Så kommer du i alle fall til å lande på snowboardet. Ja, nå må jeg sikkert gå opp dritlangt. Herregud, jeg må gå langt nå. Å fy flate, jeg trodde liksom jeg skulle bare enkelt og greit. Da skulle jeg bare komme opp her, men nei da, det kom ikke til å skje. Da må jeg fortsatt ligge meg ut på å gå. Åh, det er så nærme nå, det er så fryktelig nærme. Det jeg skal ta oss og gjøre nå er å komme meg opp på toppen, så skal jeg bare ta oss og slide rett ned i utfordringen og klare den med glans. Så nå begynner jeg å nærme meg på toppen her nå. Å fy flate, hvor mye jeg gleder meg til å ta den utfordringen der. Herregud. Det som er kjempeartig er at det er så mange artige utfordringer i spillet her. Det er så mye sponsorer som er med i spillet her, som Red Bull og Salomon og GoPro og hele pakka. Da har jeg for eksempel GoPro. Kan ikke jeg gjøre det? Nei, jeg kan tydeligvis ikke gjøre det i... Når jeg bare går sånn som det her. Jeg må også på snowboard. Men da har vi endelig kommet oss opp på toppen. Tree Styler, score to beat. 500. Åh, fytt i kata. Ok. Sett deg flagg der. Sånn. Og så tar jeg skimongen her. Og så kjører jeg. Ja da. Da kjører jeg på, vet du. Wow. Rett den træren. Der da. Åh, fy flott. Det går så fort. Det går fort. Det går så fort. Åh, det går så fort. Det går så fort. Det går så fort. Åh, der traff jeg rett i træet. Åh, herregud. Checkpoint. Nydelig. Da fikk vi i hvert fall en checkpoint. Jeg bare skyter løpet. Jeg bare kjører på.
Hvor checkpointet? Sier jeg bare, hvor checkpointet? Å nei, å nei, å nei, rett videre. Herregud, noe som er det, jeg snarmer. Finishline er rett nede der, da viser jeg bare å pise på. Bare kjør på, sier jeg, tut, tut, bare. Wapow, wapow. Nei, ok, nå må jeg virkelig, nei, slutt å stoppe da, slutt å stoppe, kompis. Der ja, herlig, det var, hvorfor stoppet du egentlig, det skjønner jeg. Karakteren min ville liksom ikke gå. Der, ja, noen trær her. Supert, herlig, og så rett i finishline. Får jeg gullmedalje, får jeg gullmedalje? Ja! Woo! Ja da, fikk faktisk gullmedalje. Og vi trynet og krasjet og døde. Men ja da, vi fikk gullmedalje. Yay, supert, så bra. Så herlig. Og jeg fikk nye, jeg fikk ny snowboard da faktisk. Jeg fikk faktisk backpack også, supert. Og ny jakke. Fy til katta, vet du, det her må jeg se på, folkens. Det her må jeg se på, det her høres rått ut. Alright. La oss se hva vi har fått her nå. Vi har fått den her fantastiske. Hva var det for? Kanskje billig? Nei, rabatt er det. Den her fikk, det var den her fikk. Den da. Den er så rå ut da. En sånn svart finish på den. Fy flate rått. Den er rå. Den er jo super rå. Skal vi se, fikk vi noe til skien min nå, kanskje? Jo, det fikk vi ikke. Her er steep. Den er så rå ut da. Hvite. Den er, fy flate K2. Faction can. Faction. Ok, er det noe K2-skjer da? Daven. Det er mye fine skjer, ass. Herregud, det er mye fine skjer. Skal vi se om vi kan ta, og så prøve den der da. Slopestyle. Det hørtes ganske godt ut. Vi prøver den her. Ok, da kjører vi på. Kjør, sier jeg bare. Kjør. Score only by doing tricks. Vi skal bare gjøre triks, ass da. Ok, den er grei. Pow-pow. Herregud. Fy flate. Vi skal lande der, altså. Frikke, frikke, freestyle. Waka, waka, mau. Frikke, freestyle. Frikke, freestyle. Ba-bam, ba-bam, ba-bam. Nei! Ok, vi prøver en gang til. Score only by doing tricks, selvfølgelig. Wow! Se på trikset her, se på trikset her. Lande, lande, lande! Fy flate, jeg synes du lande triksene der. Fy flate, så på trikset her. Helt sykehus. Ok, vi prøver på nytt igjen. Prøver en gang til. Nå skal lande triks her altså. Nå skal lande. Og så gjør jeg sånn dårlig triks, og det her kommer til å lande, ikke da? Det lander vi. Det gjør vi. Men vi får jo ikke noen points for det her å lande sånne triksene der, for det her var jo dårlig. Der da, kanskje det her kan være nok til gullmedalje. Ja! Yes! Vi lander han. Vi lander han. Nei da, kødde du! Prøv på nytt igjen, prøv på nytt igjen, prøv på nytt igjen. Ja da, skjer det her. Så lander vi. Vi lander, vet du. Vi lander det. Det er så fint. Ok, hopp nummer to. Kom igjen nå, ikke drinne på deg. Tuller du? Nei. Det er ikke moro heller, vet du. Det er ikke artig når vi får det der sigdrykset her, så lander vi det. Og så får de det. Skjønner jeg, det er sykt, men det er helt sykt vi lander med, vet du. Nå da. Dette skal bli seiersrunden. Ok, vi lander igjen. Kjempebra. Veldig, veldig god start. Veldig, veldig god start. Vi må komme oss litt mer lengre inn her nå. For nå skal vi her nå. Ja, nå klarer vi. Endelig. Det er sykt, ass. Det er sykt. Og vi lander igjen der også. Lander vi igjen her også. Ja da. Yes da, ja da. Og sånn her. Slutt å ha vondt, Vi landet nå, hallo, vi landet nå. Silvermedalje bare silver, kødde du. Sølvmedalje, jeg er virkelig ikke bra nok. Sølvmedalje, jeg kan bare kysse meg bak, ass. Skjer ikke. Er det dårlig landingen min, eller er det hvorfor i alle dager lander jeg så dårlig? Jeg skjønner ikke hvorfor lander jeg så dårlig. Ok, men den der klart for meg. Kanskje vi ikke skal dra like fort som vi gjør, for vi drar virkelig fort, altså. Vi gjør det. Det kan godt være at det er det som er grunnen til at vi tryner, skulle du si. Han fær så fort, vet du, det er småsager. Han fær superfort.
Ok, men vi lander nå i hvert fall, og det er jo ganske godkjent, kan jeg vel si. Jeg klarte bedre enn forrige gang da, det gjorde jeg. Men yes, vi fikk i alle fall sølvmedalje. Jeg er egentlig ikke fornøyd med det i det hele tatt, for jeg skal ha gull, jeg skal ha førsteplass liksom. Det er sånn, jeg gir ikke opp. Men for at denne rekordingen er ikke så skal vare i en halv dag, så tar jeg også avsluttet der. Så hvis du likte episoden, så har det vært kjempekult om du kunne legge en stor, stor, feil tommel opp. Da har jeg blitt superglad for det. Det har liksom truffet meg rett i hjertet. Ja, sier jeg bare. Så det filet her var jo ganske toppers. Det fungerte jo ganske fjell. Nei, det er ok. Så gjerne å legge en kommentar på hva du synes om du ønsker mer. Og det som er veldig viktig, hvis du ønsker mer av deg, så husk å legge en tommel opp igjen. Husk også å gjøre det, for da ser jeg til statistikk at denne fikk jeg mye likes på, det vil si at det er mange som liker den. Så da gjør jeg mer der. Så da gjerne legge en kommentar, så da gjerne å abonner hvis du ikke har gjort det på kanalen fra før av. Så får du, kjære deg, ha en fantastisk fin dag videre. Da snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha bra.